Og nå har vi kommet til Survivor Games på The Hive. Nå skal jeg skrive om den, fordi den bruker veldig. Så, dette her, tror jeg alle som vet hva andre om, men beskrivelsen kommer til å være med. IP-en kommer til å stå i beskrivelsen og poppe opp på skjermen nå. Hvis, ja, ok. Jeg orker, helt sikkert. For det ikke vanskelig. Det bare å skrive noen tall. Ja. Skriv noen tall. Nå vil jeg ha den siste dag. Jeg kommer til å dø med en gang, så det ikke vits å se på meg spille dette nesten. Ok, 2, 1, go! Kakke? Trodde jeg? Au! Au! Vær så snill, din ku. Bæsj. Din ku bæsjblump. Det ikke snilt å si, men jeg kaller han det. Han det. Han slo meg. Det ikke snilt å slå andre. Og der fikk vi en siste. Og der fikk vi sverd. Så nå kan vi ta alle sammen. Hold på å si bakfra. Men det vil jeg ikke. Og der fikk vi sko. Ja, jeg skal ta meg cookie, og så skal jeg spise gullsko. Njam! Det tror jeg som ikke helst kan hjelpe meg. Jeg spiser sko. Jeg spiser gullsko. Helstrøm. Kom til meg. Jeg trenger din hjelp og din kjeft. Det er ikke munnen hans, men at den kjefter på meg. For det gjør den hele tiden. Jeg klager, da. Bum, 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 bum. Ok. Where are you? Hvor er du? Jeg skal ta deg. Kanskje bakfra, men det får ikke du lov til å vite. Mange. Jeg tror at jeg stikker. Ok, nå tar jeg cookie. Okay. Jeg stakk fra de videoer. Større enn meg. De var ikke... De hadde mer enn meg. Det var flere enn meg. Jeg vet ikke om de hadde mer, men det var flere. Ah! Ah! Jeg suger. Ja, men da kommer jeg tilbake. Ikke i neste episode, men om snart.